Har du vært i noen stol nå da? Kjempestol. Det hører den jo. Det hører den. Blir hørt dit den kommer også. Ja, men jeg skal ut og bare høre den da. Fire hører. Ja, hei. Fy faen, det blir drittstol da. Det er jo han gardinrøv da. Han røk, ja. Gardin! Har du lagt på? Nei.